Mitt navn er Elena Håberg, og jeg jobber nå som bookingansvarlig på Bølgene Moi, hotellutsikten i Kvinesdal. Akkurat ny jobben, så det blir spennende å se. På vinterkonferansen nå med USUS, så har jeg lært veldig mye interessant. Noe av det var ting jeg kunne fra før, og noe var veldig nytt. Og spesielt nytt av å lære om digitalisering. Og også det som var spennende var å høre om de som tør å satse på ting som egentlig er ganske høy risiko. Jeg med workshopen på internasjonalisering lærte mye nytt.